Ja, det glir godt her nå. Du kikker ut gjennom de store studiovinduene utover Fornebulandskapet I sørlig retning. Ja, det jo så fint her. Det covid-19-køen står der nede. Alle bilene, de skal litt av tid vi lever I. Ja, det står en 2x14 brakker her, som covid-testsenter. Og så har vi H3 Arena, hvor de driver og spiller inn alle disse live-showene sine. Nå det NRK som har noen produksjon der borte. Hva det for noe? Det Grand Prix det, kanskje? Eller det ja, sikkert. Sikkert. Et eller annet. Så det flytårnet her. Ja. Det interessant. Altså, greit. Det fint å sitte litt høyt oppe, så kan vi få en overblikk og se. Får vi betrakte jo historien litt utover. Og når jeg ser ned på alle de bilene og alt det de styrer med for å takle den krisen vi inne I, ja. Så det litt interessant å se hvordan kriser blitt taklet I historien også. Mm. For det nå har vi vært gjennom steinalderen, da, som vi ikke kaller steinalderen plutselig, eller passer bedre å kalle det noe annet, vi må bare finne på noe bedre ord. Men det har vært tusenvis år. Og det jegerne og sankerne. Og så har vi vært gjennom 2000 år nå, cirka, med bronsealder og overgang til jernalder. Eldre jernalder. Fram til for 2000 år siden. Og nå har vi 1000 år fremover foran oss nå I denne episoden her. Og I hver av disse tre periodene så har det vært tre kjempestore kriser. Og bakterielle pestsykdommer, men også tre kjempestore klimakriser. Og det har vi nå også. Og hadde det ikke vært for den krisen på 500-tallet, for å starte der, så altså midt I den perioden vi nå skal snakke om, 1000 år fra år 0 til slutten av vikingtida da, Hadde det ikke vært for den krisen I midten, så tror jeg ikke vi hadde sett noe forskjell på vikingtiden og den tiden før. Mm. Og på forskning.no så det en sånn fin artikkel. Den et par år gammel, men der står det «Var det en vikingtid I Norge for 2000 år siden?» Og det jo basert på den nye forskningen, hvor vi ser at alt henger sammen. Og hvis vi ser det sånn som jeg gjør det, litt mer sånn genetisk, og forteller den historien, så det jo enda mindre forskjell. Alt henger virkelig sammen. Og I stedet for å se historien kronologisk, som veldig populært å gjøre, og se som en utvikling for eksempel, teknologi-narrativ, så det jo mange andre måter å se historien på. Man kan se det gjennom kriser. Store, store kriser, sånn som på 500-tallet, som varer ikke bare I 2-3 år, men I 150 år. Hvor alt må resettes, og noe nytt kommer ut av det. Akkurat som etter Ragnarok, så var det noen guder som overlevde. Guden Høne og Thor sine sønner fikk tak I hammeren hans. Og så skal de bygge opp samfunnet på nytt igjen. Det litt spesielt med den norrøne mytologien, at Ragnarok var jo helt forferdelig, og alle døde, liksom, men så var det noen som overlevde, og så bygde det samfunnet på nytt igjen. Og det litt sånn, da det ikke sånn endemic, in a sense. Det ikke en sånn slutt på mytologien, hvor alt dør, og alle dør. Men den heller ikke nødvendigvis kronologisk. Og det litt hvordan man tenkte på den tiden. Og det noe som jeg ønsker å formidle. Wolfgang, dette å se på tid, vi har snakket om det I alle episodene, Og nå det jo blitt mer og mer inn det siste med internettrevolusjonen. Og den digitale verden vi lever I, så det blitt mer og mer naturlig for folk også å leve på kortere og kortere tidsintervall. Og nå det liksom sånn, til og med YouTube og flere andre tar etter TikTok, og nå skal det være 20 sekunders intervall på kunnskap og formidling på sosial interaksjon. Mm. Og det går an å snu litt på det og nå har jeg nevnt Arne Næss litt og sånn også, vi kommer tilbake da men det fordi jeg har hatt mye med han å gjøre I livet mitt og jeg ble litt inspirert av han til å tenke mer binært om tid
Og så nevnte jeg forrige episode at jeg har vært mye I sentralasia på steppene og jobbet med dette, disse bronsealderfunnene. Og så har jeg lært av nomadene der å tenke annerledes om tid, for de jo mye mer rotet I fortiden og har bevart opp til, helt opp til moderne tid forestillinger som kanskje litt mer naturlige for oss, sånn som om tid. Hvor tid mer sirkulært, altså basert rundt årstider da. Men egentlig så det binært det de snakker om da. Det null og en, brytere som slås av og på. Og hvis man kan se tid og rom, altså avstander, men hvis man kan se det som mer binære elementer, så kan jeg si, jeg har overført det I mitt eget liv, og jeg får veldig mye igjen for det. Så, altså den tiden som mellom når vi ikke møtes, når vi ikke tenker på hverandre, når vi ikke kommuniserer digitalt eller hva det skal være, den eksisterer ikke for meg. Det har en binær verdi null. Men når vi møtes, eller når vi snakkes, eller når jeg tenker på deg, så det en ener. Ok? Og sånn har jeg det med alle mine venner. Jeg har alltid vært litt utdannet av meg, så jeg har jo mange bekjente og venner. Og så det sånn når vi møtes, så det kan være 5 år siden sist, eller lenger, eller kortere, så det, når vi møtes, så det som vi møtes I går. Har du hatt den følelsen? Hvor du møter, og så man, har man akkurat den tonen man hadde for lenge siden. Ja, man tar opp tråden, ikke sant? Den tror jeg veldig naturlig. Og jeg tror dette her henger sammen med hvordan man så på tid før I tiden, opp til nyere tid. Og løsningen kan være å bruke litt som dataspråk og se på tid binært. For her kom poenget. Jeg teller bare enere. Ok? Så hver gang jeg tenker på deg, og det gjør jeg ikke sånn kjempeofte, altså bare for å ha sagt det, men det ener. Og så kan det kan være gode ener og dårlige ener sikkert, men I det store hele, du opplever liv, og skal man gå gjennom og angre, eller skal man gå videre, skal man lære? Det enere. Og så teller jeg bare enere, og mine dager det som oftest bare en rekke av enere. Og det gjør meg I stand til å takle tidspress, tidsklemma, ha oversikt, overskudd, på en mye bedre måte. Så nullerne, hva blir det, sånn type dank det da, eller på en måte? Nei, null null. Null ingenting da. Kjøre bil for eksempel? Eller Nei, null ingenting. En kjøre bil. Da kjører jeg bil. Okay. Jeg kjørte bil I dag til, jeg skal kjøre bil igjen ettermiddag. Okay, så null, det to enere. Så null ikke noe sånt, det ikke dødtid? Det ikke noe, Nei, null, null eksisterer ikke da. Akkurat. Det eksisterer ikke. Og dette jo, jeg litt inne på Harari, han som skrev Sapiens. Men det også inspirert av Arne Næss, men det inspirert av det vi snakker om her, med historie. Og det jeg har fått ut av disse steinalder, bronsealder, jernalder, vikingmenneskene som jeg driver og studerer og ser på DNA, for jeg ser på tall. Det er jo man prøver å finne likheter som går igjen og gjøre en mening av det hele, ikke sant? Men det jo en form for matematikk, og jeg har alltid hatt veldig lett for tall. Og for meg så dette matematikk med hvordan koblinger, sånn som vi snakket om når du kanskje skulle tatt imot kona di i en kirke helst fra din svigerfar. Det føltes kanskje... Det et eller annet... hvis man greier å gjøre et system til det, så livet mye lettere å leve. Og jeg tror at systemet ikke trenger å være komplisert. Og det det binære tallsystemet helt perfekt til. Og jeg ser frem til neste gang vi møtes, jeg Wolfgang. Men det kan være om et år. Og tiden imellom null. Ok? Men det blir kjempehyggelig når vi ses igjen, da. Ja, definitivt. Ja. Glemmer allerede. Ja, ikke sant? Så det her kan overføres på så mange områder. For eksempel idrett. Vi snakket om fotball I sted. Altså, norsk idrettsfilosofi veldig sær. Altså. Jeg har nevnt delingskultur og samarbeidskultur, men det noe spesielt vi har når den beste medaljen alltid den neste. Ok, det ikke sånn at den beste medaljen den du nettopp har fått, det I hvert fall ikke det måtehold og litt sånn dyder igjen, ikke sant, men du skal nå har du fått den, nå går vi videre altså vi tar ikke tid med hormoner og feire adrenalin og dopamin og se på meg nei, den beste medaljen alltid den neste og I Norge så teller vi bare gullmedaljer vi gjør det, sølv ikke godt nok
Sant det? Ja, det jeg tenker altså bare episoder. Jeg tenker ikke, nå er det ikke gull og sølv i episoder, men jeg veldig lite glad å feire egne bragder og, alt sånn mileperler og sette seg mål. Dette blir kanskje et sidespor, da, men... Nei, men det del av det samme. Det del av vår kultur. De tingene der er ikke jeg noe spesielt begeistret, og det er veldig som bedriftskultur nå, jo å feire sine... sine seire. Ja, men ligger ikke det også litt i... Er jeg veldig påvirket av populærkulturen også, at vikinger feirer liksom, på til slaget sin, og det er drikking og puling, og liksom bare sånn... Det er populære... Det er moderne forestillinger. Det er vanskelig å si hvordan vikinger feiret sine slag, men vi vet jo at det var noen dragelige, ordentlige fylleslag. Og vi vet jo at, spesielt nordmannerne, der er det noen historier. The White Ship, tror jeg det kalles på Wikipedia, hvis man sjekker ut det. Et hvitt, det blir kalt for hvitt skip, da, men det var et kongeskip som prinsen av England, som da, kongen av England, hadde da både Normandie og en del områder i Frankrike og England. Mm. Og dette var jo etter, jeg lurer på om det er på begynnelsen av 1200-tallet, men det kan ha vært 1100-tallet. I hvert fall alle de ætlingene, etter Vilhelm Erobreren og hans medløpere, som erobret England i 1066. Og Vilhelm Erobreren var jo fantastisk til å sette riktig folk på rett plass, erstattet. Dette her jeg sier nå kommer vi til når vi startet på for 2000 år siden også. Dette er det et eksempel på at historien gjentar seg så veldig hos disse menneskene. Metoden gjentar seg. De gifta seg inn med lokalt aristokrati. De erstatta adelen og aristokratene som skulle bestemme. I England så ble 92% av adelen byttet ut, den anglosaksiske adelen, med sine egne. Og det var disse etterkommerne da, som hadde en ordentlig svær fest i et eller annet sted i Normandie. Og så bestemte de seg i løpet av fyllekula at de skulle seile over til England og fortsette festen der. Og så sank skipet på grunn av drukkenskap. Mm. Og det var en del som balkte, som skjønte at dette går over styr, og det er dårlig vær, og det er ikke snakk om, men altså, det er hybris. Da, liksom, de føler at de er overmektige. Og det er litt interessant, for det lærte man jo av, og det var jo helt skjebnesvanger. Det var like skjebnesvanger som slaget ved Fitjar i Norges historien, hvor kong Sverre vant mot alle odds og slåss og drepte. Det var veldig, veldig mange norske adelsmenn som ble drept, og viktige menn for Norges historie som kan forklare hvorfor det gikk så nedenom hjem bare 40 år etter at Håkon Håkonsen døde. På 1280-tallet da Norge gikk fra å ha et Norgesvelde til å plutselig være fattig, så å si, altså nesten, og det er helt absurd. Og det samme med det White Ship i England, så det er et tegn på overmot og hybris, men det er ting man har lært av også da. Og man kan si det du snakker om der, at jeg vil ikke feire seier og sånn, og det er litt jantelov i det der også, du skal ikke liksom tro at det er noe å stikke ut og sånne ting, men janteloven kommer jo også av noe. Mm. Ikke sant? Det er en del av det danske og skandinaviske som for 100 år siden da han lagde dette her, Aksel Sandemose, var det ikke det? Så er det lenger og lenger tilbake i tid det der handler om. Det handler om dyder og viktige, førende regler og normer som var en del av en utvikling, kan man jo godt si da. Men det kommer fra noe. Og vi vet også at de var ganske voldsomme, disse germanske folkegruppene. De feiret mye, de hadde tatt Italia. Mm. Først så kom vandalene ned i Spania. Sveberne hadde vært der lenge. Og så kom visigoterne ned i Spania og skjøv vandalene videre nedover. Vandalene, det ordet vandalisere kom jo fra dem, for de inntok Roma i romertiden på slutten. År 455 var det vel. Men det var jo flere som gjorde det, og rett og slett overrumplet Roma. Hvorfor skulle de ikke feire det? Men i året 476 så stoppet Romerriket. Det vestlige Romerriket. Det østlige fortsatte jo. Da var det delt opp i to. Og der har vi en periode hvor, for nå er vi inn på den kronologien rett og slett da, hvor for år 2000
For 2000 år siden så begynte det å bli alvorlige gnisninger mellom romerike og romerske soldater og disse germanske folkestammene som det blir kalt. Og litt av bakgrunnen til det at begge sider ekspanderte noe voldsomt, men romer ikke på en annen måte, mens de germanske folkegruppene, som jeg kaller skandinaviske, de var jo allerede i en fase hvor det ble flere og flere, det ble varmere, de hadde jern, og de hadde en masse handelsvarer, de hadde rikdom, og de hadde en sterk, sterk krigerkultur, og konkurransesamfunn, og klankultur. Så germanerne, da, er det da snakker vi holdt de da til i det vi tenker på nå som Nord-Europa eksklusive Skandinavia, altså Tyskland, Polen og Benelux, liksom, er det der altså at skandinaviske folkegrupper har vann, altså med germanerne at Ja, det, det finnes, hvis man ser på utviklingen av germanske språk på Wikipedia, så kommer det på et ganske bra kart. Og da kan man se i løpet av eldre jernalder, som vi snakket om i forrige episode, altså etter at bronsealderen slutta, så kan, altså der skjer det noe. På grunn av de krisene som var da, så ble det handelen slutta jo helt. Og så ser vi at mange folk dabba, og mange folk vandret. Og nye konstellasjoner kom fram, og det var konsolidering, og det var endring av språk. Masse endring av språk. Språkskifter kom inn, sånn som i det tyske språket. Men i løpet av de tusen årene fram til år null, så er det noe som skjer, og vi ser at det begynner å da bevege seg. De germanske språkene begynner å bevege seg ut av det området som i dag er Skandinavia, med Schleswig-Holstein, det saksiske området oppe i nord der. Mm. Det kommer folk ut, gotarne kommer ut etter hvert, men de første var i Kimbri og Teutoni, som det heter. Og derfor så ble jo germanske folkestammer kalt for teutonere ganske lenge. Og det ble forsterket tusen år senere, da de teutonske ridderne, som var tyske, ble etablert som en sånn ridderorden, og var ganske voldsomme med kristendommen i øst. Men når disse kommer sørover, så var det selvfølgelig måtte det krasje med romerike. Og romerne, den overgangen der, hvor de går fra å slåss mot dem til å begynne å leie dem som leiesoldater, og prøve seg på splitt og hersk og sånne ting, var jo veldig interessant. Og det er her i denne perioden hvor vi også snakket om høyde i forrige episode, hvor vi ser at gjennomsnittshøyden til den romerske soldaten øker jo da. Minimumskravet for hvor høy det må være for å være soldat. Og det har jo med at disse såkalte germanerne kommer inn da, som var høyere. Men de kommer inn da med en krigementalitet som er helt sinnssyk. Som vi fortsatt kan spore i dag. Og som er en del av en konkurransementalitet også, absolutt. Det er en veldig fin overgang der fra normannerne i Sør-Italia til de sicilianske, til de norditalienske bystatene, altså fremveksten av bystatene og konkurranser dem imellom, det perfekte forholdet for konkurranse mellom enheter, enten det er land eller byer eller sånn som Norge, Sverige, Danmark da, hvordan konkurrerer vi, sunn konkurranse, ikke sant? Det er veldig interessant fra denne perioden her. Men i bunn og grunn så har vi folk som vandrer sørover, og så skjer det veldig mye, og så blir det på tidspunkt på både 300-tallet, men spesielt på 400-tallet, så blir det til at germanere slåss mot germanere, ikke sant? Når disse Attila-hunnerne kommer inn, så får han med seg masse Attila da, det er jo også et gotisk navn vil jeg merke, så det er også spesielt. Lotte Heddager, den arkeologen, hun mener at etter at hunnerne tapte og Attila døde, så slo mange av hunnerne ikke bare seg ned i Ungarn, altså Hungary, liksom, hunnerne, men i Sør-Skandinavia også, i Sverige. At det er en del der. Og det er en del i Skandinavia som vi ser genetisk at det kan jo faktisk stemme, men det er jo veldig interessant. I den vikingstudien i Nature som jeg var med på med disse danske genetikerne, så er jo et av sporene, et av resultatene er at vi ser innvandring til Skandinavia før vikingtiden fra sør.
Mm. Og det altså det kapitlet hvor, hvor Asle Toje skriver om bygdeborgen og sånt, det mulig du ja. Kommer til det nå, hvor ja. Det kom det et folk. Ja. For de som måtte huske det, og kan gjerne måtte hoppe tilbake når vi skal høre det, det er jo interessant i forbindelse med det her også. Men det er liksom det er, på samme tid, ja. Det er den perioden jeg snakker om, 300-tallet, 400-tallet, 500-tallet. Yes. Vi ser en del graver i, over hele Norge, men også i hele Skandinavia, over hvor krigere er begravet med romerske sverd og hva det skal være. Det er også en annen ting som er interessant. Hvem var det som sa det? Det var en arkeolog som fortalte meg at det var veldig mye handel, og vi hadde jo fortsatt da veldig mye å handle med, og mange av disse germanske folkestammene som kom ned hadde sterk kontakt med Skandinavia, og dette hadde også å gjøre med handelsrutene. Herulerne er et veldig godt eksempel, de kontrollerte handelsrutene gjennom en sånn pass fra dagens Slovakia og serverne gjennom Østerrike. Det var en veldig viktig sånn handelsvei. Før de slo seg ned på Balkan, så opplevde de at de mistet sin blodlinje, for igjen så er dette klansamfunnet som er basert rundt en hersker, så de trengte en av samme blod, og da måtte de ha en fra det samme blodet i Skandinavia, så de reiste over sjøen til Skansa, Øya Skansa, og så fant de en som var av samme blod som han som hadde dødd ned på Balkan, og ville at han skulle ha konge. Og så viktig er det, eller var det for dem, skal jeg fortelle, da de kom ned igjen til dagens Tyskland cirka, så døde denne personen, og da snudde de og hentet broren, og så reiste de ned til Balkan. Og det har vi fra en ganske samtidig kilde, det er 500-tallet det her, men det er liksom veldig spesiell at de hadde kontakt i så mange århundre, selv om det var lenge siden de dro fra Skandinavia. Mm. Så men dette har med handel å gjøre. Og vi ser at disse... når folk i Skandinavia hadde vært i sørpå og kom tilbake, så hadde de med seg impulser selvfølgelig. Ikke sant? Det er mange som snakker om at runene kom jo på grunn av sånne impulser, for eksempel. Eller at kanskje språk ble påvirket av det til en viss grad, eller handelsvarer. Han arkeologen jeg snakket om, han nevnte at i Trøndelag alene er det funnet mer glass fra Romerike enn i hele Romerike. Yes. Tenk på det. Det er ganske voldsomt også. Og hvor var den? Trøndelag. Ja. Hvor i, altså, hele Trøndelag. Altså arkeologiske funn fra denne perioden. Som da... Ja, det mange ikke er klar over er hvor mye handelsvarer vi hadde i Skandinavia. Skandinavia har hatt en veldig spesiell situasjon. Det er derfor jeg mener Norges historie startet jo ikke med Harald Hårfagre. Fordi Skandinavia har hatt en veldig spesiell situasjon i Middelhavet, for eksempel, i bronsealderen, det vet vi jo, det har vi snakket om, men også i denne tiden her. Mm. For ikke bare var det jern og redskaper, av jern, våpen og redskaper, men det var jo enormt med handelsvarer. Graksing, vet du hva det er? Nei. Graksing er... oppe i Finnmark så er det masse sånne, ikke bare fangstgroper, men langs kysten så er det mange hellegroper som de brukte, og dette her var mange steder da, som en havpattedyrene, som det var mye av da, inne i Østersjøen også helt innerst, i Bottenfjorden, men, eller Bottenvika, men der har du da sånne sel for eksempel, eller valeras, eller mange forskjellige havpattedyr. Hvis du tar og fanger dem, sånn som på Loppaøy, jeg har vært og sett disse morsomme hellegroper, så slenger de bare det døde dyret opp i en grop og koker det. Og brenner det da, så koker det, for det er fett som kommer ut da, og hvis du gjør det lenge nok, så blir det til olje. Mm. Og så samler de olje i skinn, en sånn skinngreie, og så lar de det størkne, og da blir det den perfekte handelsvaret, for du kan transportere det. Og den oljen der var kjempeviktig altså. Kan sammenligne med valfangsten og den oljen de fikk ut derfra. Og det brukte de blant annet på skipene for at de skulle gå fortere i vannet, men også for at de kunne dra det over land. Graksing heter det, når du grakser skipene med olje. Ja, akkurat det. Sånne ting. Og dette ble mer og mer viktig inn i vikingtida selvfølgelig, men det fikk du fra havpattedyr som du fikk opp i nord, for eksempel. Mm. Og det også gjorde at de kunne kanskje dra skipene langs land på en mer effektiv måte. Alle dragseidene vi har i Norge, det er kjempe mange av dem. Mm. Og det lønte seg jo veldig ofte, ikke sant?
Så det veldig morsomt å se, men så har vi også mange spor av, til og med på runesteiner, også i Norge, så har vi spor av folk som har vært i tjeneste i utlandet, eller vært langt unna å komme tilbake. Og mange rike gravfunn, hvor du finner sånn som på Ringerike har du denne Sætrangraven, hvor du har enormt mange flotte perler og rav og hva det skal være, men mange er jo fra enten Irak eller Iran, eller altså, av disse perlene, så det er sånn langveis fra, men vi hadde mye å handle med. Og rett ved Sætrang så er det også Gjermundbo, hvor denne hjelmen er funnet, den eneste ordentlige vikinghjelmen i Norge. Og det er det han, Frans Arne Styrlegard, som er en ganske dyktig arkeolog, har nå vært ute før jul og lurt på. Han mener å ha funnet gode indikasjoner på at det var et tegn på nordmenn som tjenestegjorde hos de russiske fyrstene. Drusina ble det kalt. Det er en hirde, og det er masse historier om det som var sånne beskjerkere. De har egne ord for det i russisk, holdt jeg på å si mytologi, men i russisk sånn folklore, om disse gærne beskjerkerne som har da fått russiske navn på det å være beskjerkere. Jeg husker ikke hva det var nå, men Drusina var også en sånn druse som var en hirdmedlem. Og så har de returnert til Skandinavia, og at han Gjermundbo-mannen, på grunn av hvordan gravfunnet er, han har begravd inn slede og rustningen, brynjen er der, og hjelmen er der. Det er så mange likheter med tilsvarende gravfunn i der hvor vikingene, rusvikingene slo seg ned. Da. Så det er veldig interessant det, altså. En ting med gravhauger som sikkert veldig mange andre også lurer på, hvorfor graver vi ikke bare opp alt? For det virker som det er veldig lite som er gravd opp. Ja, og du kommer jo over det her, hvor enn du reiser i landet, så er det nesten sånn at du kommer over å grave. Ja, det er masse, og det er mange store hauger også, som jeg gjerne skulle, nå med ny teknologi, så har vi mulighet til å se inn i dem også, uten å grave. Ved å bruke georadar, og til og med georadar på droner, så du kan gå inn i skauer hvor det er trær på disse haugene, så kan du se inn i dem også. Det har akkurat begynt å komme nå. Men de har vært veldig konservative på det. Og det er med rette, sånn som før i tiden, på 1800-tallet og sånn, da tok det en del gravehauger under denne nasjonalistperioden, da, hvor vi skulle bygge Norge, ikke sant? Selvstendighetsperioden i Norge. Men de var ikke interessert i skelett, for de trodde ikke de kunne få den, de visste ikke om DNA selvfølgelig da. Mm. Så det er masse sånt ble kastet, og det er et godt eksempel på at det er kanskje smart å være konservativ og ta det når du vet at du ikke ødelegger for mye. Men det er klart det hadde vært kjempespennende å åpne ting, men det gjør jo det. Men det har jo med ressurser å gjøre. Altså Gjellestad i Østfold, det er jo en utgraving nå, der har du funnet et 70 meter langt langhus, 75 meter, ja, helt vilt langt. Og det er fra denne perioden her før vikingtida. Pluss skip og ja. Dette her er jo sånn, av alt vi bruker statlige kroner på. Altså, hvor mange millioner kroner hadde du trengt å hoste opp når vi liksom, vi kan hoste opp milliardbeløp til koronapakker og tester og sånn, i en fei, og vi har et bistandsprosjekt som vokser uten sidestykke. Og sånn. Når det er virkelig måned som det trengs, så har vi milliarder. Liksom. Du må være klar over at dette her er jo også en annen ting som har med identitet og nasjonsbygging og egentlig kontroll og makt å gjøre. Fordi nå er det litt sånn at mange i Norge er jo skeptiske til sånne som meg som hyller vikinger. Og synes vikingtiden var en fin og flott tid. For jeg ser litt annerledes på det da, enn de som har en sånn stereotypisk oppfatning på hva en viking var. Mm. Og så er det mange som har virkelig behov for å si klart ifra at hei, Norge startet på 1800-tallet. Vikingene, Harald Hårfagre og alle disse her, vi har jo ingenting med dem å gjøre. Det er jo fjern fortid. Det er like nærme oss som Alexander den Store eller Jesus for den saks skyld. Så vi har ingenting med det å gjøre. Altså det er en diskontinuitet da, som vi har jobbet, noen da, har jobbet veldig fælt med at vi ikke skal kjenne på det. Og jo mer det har gjort det, så føler jeg at jo mer har jo det ført til at folk har vært interessert i det. Fordi da er det jo noe der, ikke sant? Det er en form for omvendt oppmerksomhet, eller omvendt psykologi. Men det er jo det jeg prøver da, hele tiden, og det er det som gjør at jeg hele tiden blir kansellert da. Det skal vi snakke om da. Men, å si at ja, men det er ikke noe farlig.
Altså, om du liker vikinger, betyr ikke at du nazist, bare fordi nazistene likte vikingene. Og de likte det på feil grunnlag. De så på det som ett arisk folk, og det jo feil. Og hvis vi sier det nok ganger, så kanskje folk slapper nok av, da, og sier det ikke noe... Det det som liksom det storeste problemet her? Det som linken med høyreekstremisten, eller ikke høyreekstremisten, men nazister og liksom den ariske biten og... Er det forkludret av liksom hele greia, bare i stampe? Ja. Dette et sånn større kollektivt problem i spesielt Nord-Europa. Et slags etterkrigsoppgjør som fremdeles preger oss, ikke minst i Tyskland og sånne steder som det er. Da. Og det å gå rundt med en dårlig samvittighet, som har blitt bygget opp under en sånn der white guilt og scenario, da, det også et narrativ, ikke sant? Hvordan privilegierte hvite menn hovedsakelig har drevet med kolonisering og imperialisme og tatt over hele verden. Jeg synes det et veldig ensidig narrativ, som glemmer veldig mange andre faktorer i det samme narrativet som burde være med. For eksempel slaveri, at alle drev med slaveri før i tida. Mm. Men det var jo de hvite mennene som i hovedsak da var med å avskaffe det. Men det også en veldig forenkling, for det var veldig mange som var med på å avskaffe slaveri. Men en del av, det var en del av renessansen og opplysningstiden og fremveksten av menneskerettigheter, godt hjulpet av franske og britiske tenkere. Og andre. Og det jo en tradisjon som veldig fin. Og man trenger ikke være redd for det her, men jeg tror det en berøringsangst, utvilsomt. Og jeg tror det fordi man kan for lite, man redd for at det skal tas til inntekt til ekstremister, for den saks skyld. Man sitter med, man kanskje litt sta noen også, sitter med sånne der ordentlig forutinntatte holdninger om klasse, og makt og kapitalisme, at de blander de ideologiene inn der, og da ender opp med det som Arne Næss kaller for snusfornuft, hvor du prøver å gjøre, og alt du gjør, jeg gjør egentlig ting verre. Se på Sverige, hvordan de har holdt på, det skaper jo masse. Det utrolig at det så mange nazister i Sverige, men det kanskje ikke så utrolig når du ser hvor redde man at man gjør ting bare verre, og så blir den kickbacken blir da at folk blir enda mer ekstreme, selv om man prøver på det motsatte. Hvis man bare hadde slappet litt mer av og sier, det her kan vi snakke om. Og det hadde vært forferdelig selvfølgelig om DNA-forskningen viste at det var et herrefolk som var sånn som supermann, ikke sant? Og det bør vi alle slekte på, og derfor så bør vi alle være som oss. Men det jo ikke sånn. Det nesten som å si at alle andre land bør være som oss, fordi vi har det så bra med sosialdemokratiet. Mm. Og det det beste. Og det er verdier det, ikke sant? Det ja, ikke... alle burde ha samme bistandspolitikk som vi har. Alle. Altså, det er en del av et narrativ som ikke er så heldig, og ikke er så realistisk. Men tenk deg at disse beslutningene eller vurderingene er jo ekstremt elitistiske, og nesten på grensen til konspiratorisk også, at liksom, hvis vi åpner disse gravene og forsker for mye på det her, så kan dette og dette skje, og da vil disse maktstrukturerne her sette spørsmål. Altså, men så har vi bare spurt folk flest da. Liksom folk flest, nordmenn, vil jeg tro, interessert i vår egen historie, vår vikingtiden. Ja, men, og har ikke de, på en måte, de store perspektivene helt. Jeg tror bare folk kunne tenke seg å lære mer om det. Hvis, på en måte, hvordan skulle folket bare, kunne sagt sånn, hei, vi har lyst til å vite mer om vikingtiden. Kan vi sette av mer ressurser til å grave opp graver og forske mer på det her? Og... Men hvorfor er det bra? Er det bra med sånne folk som meg som snakker positivt på den måten jeg gjør, og forteller om ting som skjedde for lenge siden som vi kan være stolte av i dag, sånn som samarbeidssamfunnet fra steinalderen som relevant for hvordan vi jobber i business i næringslivet i dag? Er ikke det farlig da? Det er i hvert fall uholdbart at liksom det skal... at det avhenger av enkeltpersoner, ildsjeler som deg selv, da. Som på en måte liksom, i det ene dagen bare sånn, nei, faen, nå er jeg så drittlei det her. Nå går jeg og gjør noe helt annet. Og så liksom, at det burde vært mye... Det er en frykt for noe uvisst her. Ja. Jeg tror det det går på. Jeg tror det går på kontroll, og kanskje på makt også, men på kontroll, at man redd for at ting skal skli ut, fordi man frykter et sånt nazistspøkelse, og det en misantropisk oppfatning, en manglende tro på menneskets godhet. Det synes jeg kilen. Det der vi må sette fingeren, fordi
det litt feil. Jeg tror i hvert fall at jeg ikke noen misantrop, og jeg tror at hvis vi mennesker kan styre og ha stor grad av frihet i våre personlige liv, så vil vi søke å skape bedre liv for de rundt oss også. Ikke bare de nærmeste, men vi vil greie det, og spesielt om vi har røtter i behold med dyder, og det å være en god gentleman, og smile til folk nødvendigvis, og altså, ikke la oss styre for mye nødvendigvis av ideologi. Eller er vi... Altså jeg spør åpent, ja, er vi sånn fluenes herre mennesker hvor hvis vi får råde helt fritt uten en stor stat, vil vi da skape forferdelige tilstander og folkemord og sånne ting som nazistene holdt på med, det kommer til å gjenta seg? Det er jo egentlig det store spørsmålet er. Skaper vi samfunn nå med flere misantroper som tror at alle mennesker er jo idioter? Det er liksom typisk Norge, som er veldig mange nordmenn som er flinke til å kalle hverandre for idioter. Da. Står man bare der og liksom idiot, idiot, idiot. Ja. Men så står de også og sier idiot, ikke sant? Og da blir det blir harde fronter og sånt. Det blir steile fronter. Mm. Og det trenger man ikke. Og det er det jeg prøver å si, at det er jo bare positivt å kunne snakke om og ta de vanskelige pratene. Men av en eller annen grunn så er ikke det så enkelt, og det har jo litt med at det er veldig konformt i samfunnet vårt. Det er vanskelig å bryte med det etablerte, for det representerer en viss fare. Ja, definitivt. Det er jo også da det jeg peker på med den arven fra steinalderen og samarbeidssamfunnet, ja. For ikke gå under. Plutselig så er det en som har spist opp all maten som vi skulle leve av hele vinter, fordi han ikke hørte på oss andre. Han gjorde som han vil. Det er det ene aspektet, men jeg simplifiserer alt det her med forskning på vikingtiden og disse gravhaugene og sånt, at det skal tenke så stort. Altså, jeg tror folk flest ville liksom vært opptatt av det historiske og er nysgjerrig på hva som måtte befinne seg av, liksom, av beviser og utvikling rundt historiske, ja. Rundt vikingtiden, mens liksom, på en måte, eliter og de som på en måte er... beslutningstagere og sitter i maktposisjonen, er mye mer opptatt av kultur. Altså på en måte, ja. Hva er de kulturelle konsekvensene av å gå lenger inn i på en måte, egen historie og identitet og vikinger, så hva, kan det ha sånn kulturell betydning? Men jeg tror folk ikke, har det eneste greiene. Jeg tror at folk flest, ja. Tenker på vikingtiden som veldig lite kontroversiell. Jeg har opplevd at folk sånn, oi, ikke snakker om vikingtiden. Det virker som det, på en måte, det er på et nivå over som Jeg deltar på en gang, for jeg har aldri tenkt på vikingtiden som kontroversiell selv en gang. Jeg håper det, og jeg håper det rett. Men dette her ble jo etablert på slutten av 60-tallet, og det handlet om kontroll. Vi skulle kontrollere historien, og det var da denne myten også skulle etableres om at Norge var et fattig land før sosialdemokratiet, men da sosialdemokratiet kom, så ble alt bra. Men før det var vi ingenting. Akkurat som det fantes ikke Norge, det Norge for 1000 år siden, ikke det samme som Norge for 1800 år siden. Der er det århundrer imellom som ikke har noe sammenheng. Jeg tror det dreier seg litt om kontroll, og husk på da jeg fortalte om da jeg tok masteren min i historie, jeg fikk ikke lov til å skrive om vikinger, for det var elitisme. Husmannen var mye viktigere og relevant. Og så skulle jeg skrive om handel, og det ble jo helt feil, for det er jo kapitalisme. Og DNA var jo bare bullshit. Det måtte jeg ha som appendix. Ikke sant? Og når jeg går imot det og gjør det likevel, så er jeg en oppvigler. Da skal jeg i hvert fall ikke på innsiden av akademia, for eksempel. Ikke sant? Så det her har vært så veldig... Jeg kjenner mange eldre mennesker som har fortalt meg med... Unnskyld. Det er fantastisk å høre på... Unnskyld. Det var teen din. Det var ingefæren som kom snikende sted. Nei, jeg kjenner mange, altså, du har jo Pål Steigan her og sånn, men det er mange som har fortalt meg, som har vært med AKP ML og sånn på 70-tallet, og fortalt meg hvordan de helt sånn målrettet gikk etter de viktige posisjonene innen akademia på 70-tallet. De skulle besitte de posisjonene, for de skulle ha kontroll. Ikke nødvendigvis makt, du skal ha kontroll. Du skal styre narrativet, hvordan du skal tenke, og det er det jeg snakket om i den første episoden vår, med hvordan ting går på sånne 20-årssykluser på akkurat det der. På 90-tallet hadde vi litt av det samme, og på 70-tallet hadde vi det veldig, og nå har vi det igjen. Og da er man redd for å miste kontroll, for da går vi ut til helvete antageligvis. Og det er litt den der misantropiske oppfatningen, eller frykten, som man lar styre. Og den er alarmisk og nesten er manisk, i hvert fall litt sånn panikkartet.
Og jeg er enig med deg, det trenger ikke å ha det. Og spesielt ikke når sånne som meg forteller om forskning som bør berolige folk da. Så, men det skal vi ta den siste episoden. Jeg skal fortelle om en annen arkeolog som anklager meg for akkurat det her. Og han sitter da med en oppfatning om at han tror at vikingene var helt forferdelige. Og når jeg hyller de som var helt forferdelige, så er jeg en sånn kirkebrenner, satanist, og behandler meg som en sånn. Og så ringer han rundt da til samarbeidspartnere og liksom, hei, dere må ikke jobbe med stulle. Hva er det som går av deg? Det skal vi snakke om da, men altså, litt av grunnen er, for nå er vi jo på jernalderen opp til vikingtiden, litt av grunnen har med hva som ble først skrevet ned av vikingene, og det var det munkene som skrev. Slaget på Lindisfarne og sånn. Og der har vi starten av vikingtiden, har det vært betraktet som, men det var jo ikke det, det var jo vikingtid før der også. Og vi vet jo, i Østerled, så var det jo vikinger på 740-tallet i Østersjøen. Skal vi se, hva heter han igjen? Det er en på NTNU som var veldig flink der. Han hadde en kronikk i Midtnorsk Debatt, eller Adressa var det også. Vi må revurdere Lades rolle i midtnorsk historie. Og Aksel, ja, i hvert fall, han pekte da på at akkurat sånn som i Danmark, og akkurat sånn som i Sverige, så ser de ikke noe særlig forskjell på vikingtiden før vikingtiden. Nei, jeg mener, på tiden før vikingtiden. Hvis man ser på vikingen som en handelsmann, og reisende, og bosetter, som reiser og bosetter seg, og kriger. Men hvis man fokuserer litt mer på handel, så er det vanskelig å se forskjell på vikingtiden og den tiden før i Danmark. Og det avkommet av en debatt i Danmark, hvor man har lyst til å ta bort ordet vikingtid. De ville kalle det for noe annet. Men så kom det frem og sa, nei, men hør nå, vi må se litt annerledes på det. Og i Sverige så sier de det samme. Nei, altså vikingtiden startet jo ikke med Lindisfarne. Det er jo, vi ser masse i flere tiår før. Og vi ser også spor på 300- og 400- og 500-tallet som ligner veldig på det vikingene gjorde. Men hva er det som definerer liksom at vi har jernalder i vikingtid? Hva innebærer ordet vikingtid? Ja, for det er ikke det samme i andre land, altså på kontinentet, ikke sant? I Norge så har vi middelalder og høymiddelalder, og vi har litt annerledes tidsstadfestelse. Og det forkludrer du også litt, da. Jeg skulle bare nevne han, Aksel Kristoffersen, som grunnen til at han hadde kronikken ute, jeg sa ikke det ferdig, men det er fordi han peker på handel som med brynesten, som ble produsert i Nidaros, i industriell skala, helt på starten av 700-tallet. Så det har vært kjempeaktivitet i Nidaros, og det er også en av grunnene til at ladejarlene kom nordfra, og kom ned til Nidaros, og begynte å ta over der på lade. Det er fordi de skulle kontrollere denne handelen, og brynesteinen har vi da funnet da over hele Skandinavia, som de brukte til å slipe våpnene og redskaper. Så det var kjempeviktig, men i denne perioden så var det også veldig mye handel, som kom ned fra Nord-Norge langs kysten, og som gikk over opp Stjørdalen gjennom Meråker, og så på elvene ned til Østersjøen. Og der ble det koblet på den ravruten, hvor rav som ble fraktet ned til Romerike. Det er jo århundrer før, men på grunn av den store, store krisen som skjedde i år 536 og 541, som endret alt, som jeg nevnte, som vi startet med, at det har vært en krise i hver av disse periodene, så ble språket endret, masse folk der var, nye maktfaktorer kom opp, sånn som den islamske erobringskrigene som skjedde, og frankerne som ble store, og andre, og nye handelsruter ble etablert. Og da kom også ny teknologi fram, og seilskipene begynte å komme på 700-tallet, og handelsvarene ble fraktet ned langs kysten av Norge, i stedet for østover, og handelet ble mye mer orientert mot England og mot frankerne, og friserne var sentrale der i dagens Belgia. Det kan være viktig å presisere at når du da sier altså, i stedet for å ta den østlige ruten, og det kan være interessant å forklare det nå, for jeg har sett du gjøre det på kart og sånt, fordi
fra før så var det vanlig da å gå nedover norske kysten og så skjære inn I Trondheimsfjorden og kjøre ting ja. Mot Baltikum. Ja, og dette jo da sånn støttenner og sånn fra disse havpattedyrene og altså valros og olje og skinn og masse sånne ting som det var nordpå og det var I Østersjøen også helt innerst med sel der. Og alt dette ble fraktet ned, det var kjempeverdifullt utlandet. Og så jern da. Og jern hadde vi fra hele Sør-Norge, og han vannmannen som du har her på podcasten, altså Terje Tvedt, jeg følte jeg gikk litt I sporene hans, jeg har veldig stor respekt for han, altså, men det jo vanvittig hvor du kan følge elvene nedover Drammensvassdraget, eller Glommavassdraget, eller ned til Ringerike til Tyrefjorden fra Sperehilden og Randsfjorden, og så kan du se bygdeborgene som ligger, siden vi snakket om bygdeborger, ligger liksom som perler på snor nedover. Nesten så man skulle tro at det flere grunner til at det var bygdeborger for å kontrollere handelsruter og verdifulle handelsvarer, altså jern, som kommer nedover fra Geilo, fra Hallingdal, men opp fra dalstrøkene så kom det jern ned, og så ble det samlet opp, og så måtte dette fraktes ned når det høy vannstand, så jeg ser for meg at bygdeborgene også har vært brukt til å kontrollere disse handelsvarene som har vært fraktet nedover, og så har det endt opp, da kulminerer det nede ved Tyrefjorden, både på Ringerike og Modum, eller Øvre og Nedre Eiker, hvor vi har de fleste våpenfunnene I Norge, og så det da spørsmål disse kongene I Borrehaugene kontrollerte de det også for de var der også ikke sant og da kan man lure når man vet at Halvdan Svarte og hans slektinger var jo de lå jo I Borrehaugene og Halvdan Svarte var på Ringerike og hvis du følger vannveien hele veien ned som handelsruter og så spørsmålet mitt det var kanskje ikke handelsruter engang kanskje det var produksjonslinjer rett og slett, at de kontrollerte helt opp til Vang, hvor hun der Gyda til Harald Hårfagre ble hentet ned. Og så gikk det også til Vestlandet, selvfølgelig ned elvene den veien. Men alle disse stedene så var det en enorm industri av jernproduksjon, helt fra da vi startet I programmet nå, da Norge ble selvforsynt på jern. Ja. Så ble det fraktet nedover. Men bygdeborgene kan da både ha vært for å ha sånn checkpoints, for du da sikrer at liksom lasten kommer seg frem, ja. Og holder da konkurrerende, eller på en måte piratskip, eller skal si, folk som prøver å stjele lasten med nok sluser til at ikke de kommer nærme nok. Altså du kan fort rømme, og du kan forsvare deg fra en bygdeborg, så det jo åpenbart. Men jeg synes det interessant, jeg kjører mye til Vestlandet, opp Hallingdalen og over Hemsedalsfjellet, og jeg synes det interessant å se disse bygdeborgene som de stadigvæk finner nye, da. Men det jo med Bromma det en, og man ser dem oppover, så det nesten som man skulle tro at hvis du fyrer opp et bål, en varde, på toppen av hver bygdeborg, så ser du det. Romerike, der det fem bygd... Sånn at jeg linket visuelt. Nettopp, ja. Og hvorfor det? Jo, det for å si fra når det kommer handelsvarer nedover, altså jern, for det så dyre på last. Og så når det kommer det til Ringerike, så det, på Hønefoss, så det to fosser. Og Hønefoss heter Veienfoss, og veien var jo gården på den tiden, og den urgården heter jo V. Og det på samme sted. Og urgården V ligger rett ned for to bygdeborger. Ormekula og... Ja, den andre husker jeg ikke, men det var der Asle og jeg var. Ja, som han skrev om I boka si. Mm. Og jeg har sett hva han skrev I boka, men hvis jeg kan få si min versjon, så tenker jeg at her, når man vet hvor de to fossene var, elveløpene, de gikk jo forskjellig, de har jo forandret seg på 2000 år, det klart, vi vet ikke hvor elven gikk. Men fossene, de har ligget sånn cirka akkurat der. Og når du kommer ned med den dyrebare lasten, så må du jo lesne av. Og så det perfekt da, å komme gjennom de to bygdeborgene, for de det 100 meter, eller 70 meter imellom dem, og, de og så det sånn juv nedover der. Og jeg vil oppfordre metallsøkere og sånn, og gå og se etter om jeg finner metall der, da, for det en god indikasjon på at jeg frakter alle handelsvarene ned, og så det veldig lett å forsvare. For hvis det kommer et skip eller noen folk som skal ta det gjerne, for det så dyrebart, så kan de forsvare det fra toppen der. Du har kastet steiner ned og hva som helst. Du får ikke frakta det tunge hjernet, den myrmalmen. Du får ikke frakta deg vekk derfra uten å bli angrepet. De to du nevnte nå, så går det en elv igjen mellom de to I dag, eller kan det ha gått
Det gjør ikke, der det tørt nå. Ja. Så da kan man gå der og ja, ta ja, med teltet. Teorien min at det har vært kjærrer som har blitt fraktet nedover der, og så på, når du kommer gjennom der, så kommer du til Urgården V, hvor det har kontroll på alt, og så det en teori om at Tyrefjorden lå kanskje litt høyere opp, men i hvert fall det blir fraktet videre nedover, og hvis det ikke var bare handelsvarer som liksom blir handlet lenger ned, det kan også være, men da det mer mikrosamfunn. Det jeg tenker at her var det noen som helt nede ved Borre hadde kontroll på det hele, og det gjaldt alle elvene oppover. Det derfor du finner viktige, viktige gårder og religiøse sentre på steder som Steingård ved Hamar og Gjøvik, og der altså Helgeøya, og så har det Helgelandsmoen, altså Hellig Land, Hellig Øy, og Norderhov, som er kjempeviktige steder på Ringerike, og Steingård der også. Sånne maktsentre som vi vet om. For da der, dette før vikingtida, ikke sant? Det var der disse kongene slo seg opp. Og det ikke tilfeldig at det var sønnen til Harald Halvdan Svarte, som var den som ble enevoldskonge, fordi han kommer fra et av de mer mektige stedene. Hvor også da den Gjermundbo-ridderen ble gravlagt, og setrangfunnet fra før vikingtida. Også er enormt rike funnet. Og på veien har du et sånt kjempestort langhus som heter Veien, da, rett ved V, og masse gravhaver som er fra samme tidsrom. Så det er utvilsomt mektig. Går også, du vet hvor gården var i bronsealderen, den var så stor, enorm urgård, og det er et veldig godt eksempel på hvordan det har vært store deler av landet, hvor det er kontrollert det jeg tror var produksjonslinjer, for å frakte da jern ut av landet som handelsvare. Ja, det høres veldig spennende ut. Men du sa at de bygdeborgene her oppdages, altså flere og flere, er det altså flere i år? Liksom? Altså, ja, det er hele tiden er nye. Altså, vi fant en noen nylig. Men er disse godt gjemt i terrenget? Den er ganske ny, den Bromma oppover Hallingsdalen, når du kjører opp mot Hemsedal, eller Gol da. Men ligger de helt ned for grunn? Altså er de som plukket fra hverandre fullstendig, sånn? De bare ligger veldig gjemt i terrenget? Jo, det er en veldig fin Facebook-side som heter Bygdeborger i Norge. Den er kul å følge, for det er masse sånn, og det er folk som drar ut og finner helleristninger og mye rart. Altså, men akkurat bygdeborger er ganske kule, og jeg skulle ønske vi kunne på så frivillig i basis ta så rydde noen bygdeborger. Romerike er veldig spennende, fordi det er 5 innganger til Romerike, og ved hver inngang så er det en bygdeborg, eller det er 2 da på den som går mot Oslo. Og i prinsippet så kan du, hvis du rydder de bygdeborgene, så kan du se de 5 bygdeborgene. Du kan liksom ha sånn vardere, du kan ha et laserstrål om du ville, mellom de bygdeborgene, så hadde du liksom vært på Ringerike da, Gjerdrum og Gardermoen, så hadde du hatt sånne laserstråler over huet for å markere, ja, Gud hjelp meg, jeg håper ikke det er noe sånn her voldsomt stjerne eller et eller annet sånn mønster, det tviler jeg på. Men det var jo en konge der som hadde kontroll på Romerike. Og sånn har det vært i den legendetiden som vi kaller det, før Harald Hårfagre, da disse legendekongene styrte landet gjennom små kongedømmer over hele Skandinavia. Og det er en arv som går tilbake inn i romertiden, hvor handel var kjempeviktig. Og husk på nå, jeg nevnte dette her med hvor du finner høye fjell, det er der du får god myrmalm. Ikke sant? Hvor du finner høye fjell. Og det er bare i Nord-Europa, så er det mellom Norge og Sverige. Det er massevis som kom ned, og det er derfor langt opp i Østersjøen, Forsa heter det der, og Høgom, der hadde du noen av de rikeste og mektigste områdene i Sverige. Og mange av de, akkurat som Ladejarlene, reiste ned og ligger, deres etterkommere ligger i Uppsalahaugene. I disse store gravhaugene som er der, ble de første svenske kongene. Ynglingene som også de norske kongene visst nok stammer fra. Så man kan jo lure på hvor organisert var det her. Og jeg tror, jo mer jeg ser på det, så tror jeg det var veldig organisert. Altså, Norge er ikke noe sånn kjempestort land. De hadde oversikten, og de hadde full oversikt over hva som skjedde i utlandet og på kontinentet. Og de hadde også full oversikt med den ekstremt sterke orale kulturen, muntlige tradisjonen de hadde, og hva som hadde skjedd i bronsealderen og alt. Jeg er helt sikker på at de... Men det er da disse avbrekkene, det forteller oss mye. Vi vet hvor mye norske språk endret seg til Svartedauden. Vi vet også fra år 536 til 750 cirka, så var det krisetid i Europa. Det var ekstremt dårlig klima, du hadde fimbulvinter i vinter i 3 år fra år 536 på grunn av 2 vulkanutbrudd med korte mellomrom.
Og da, da er det sånn, himlen er dekket og ingenting vokser og alt dør, ikke sant? Mm. Masse folk døva, og så allerede i 541, noen år senere, så starter den justinianske pesten, en ny byllepest med Yersinia pestis bakterien, og dreper av masse folk, så der opphører all handel. Så plutselig så er det jo ingenting, ingen å handle med, og det er ikke noe vits å drive og produsere noe heller, og alt ender seg radikalt. Voldsom transformasjon i Europa, og det var jo helt ut 750, den mini-istiden som de kaller det, men også pesten kommer tilbake med den mellomrum, akkurat som Svartedauden gjorde det. Og jeg tror at skillet her er fra 536, helt til frankerne begynte med nye handelsrutter ble store igjen, og da Karl den Store krona seg til tysk-romersk keiser, den første, i år 800, da var krisetiden over. Og da skulle han begynne å sverde kristne i Skandinavia. Og da startet vikingtiden. Og det er det en forsker, historiker, som har vært kjempeflink til å formidle om i Norge, og det er Torgrim Tittelstad. Han har skrevet mange bøker om det. Så at det reaksjonen på det som skjedde sydpå, at da så Skandinavia var som en trussel, at det fyrte i gang også en motreaksjon i form av vikingtiden? Ja, ja. Jeg ble litt fascinert av det før jeg var historiker, for jeg leste Kampen om Nordveien, eller Nordvegen, som var Torgrim Tittelstads første bok om det, i 1996. Sånn. Jeg var sånn skikkelig øyeåpne, og jeg satt der, og hva er det jeg har lært på skolen? Det står jo ingen om det her i historiebøkene, og det er jo mye mer logisk. Og så leser jeg mer om det, jeg leser om han presten, som etter hvert ble biskop, Alcuin, som eide Lindisfarne. Han kontrollerte det, det var jo pengemaskiner, det her for frankerkongen. I England da. Og anglerne og sakserne, hvordan de kombinert med kirken i ordentlig Max Weberånd tjente seg rike og ble veldig mektige, mye makt på grunn av at de utnyttet kristendommen, og det var det vikingene etter hvert begynte med selv. Normannerne, da de kom ned til Normandie, så brant jo vikingene klosteret først og plyndret dem, før de skjønte hvor smart det var å ha klosteret og kirker og katedraler, og da ble de verdensmestere bygget det. Mm. Som de også fortsatte med i Sør-Europa, altså Italia, og i Midtøsten, men det var ikke så lenge. Så det er jo en sånn fascinerende historie man kan se på når Karl den Store i år 784, var det vel, halshugget 4500 saksere på en dag, saksiske menn. Yes. Hvor da i Europa da? I en liten by som heter Verden, rett sør for danske grensen, datidens danske grense, okay. Altså i det saksiske området. Hva var grunnen til det? De ville ikke bli kristne. Det var sånne saksiske, frankiske, saksiske kriger. Og dette er sånn betegnende også etter den krisetiden som var, når man skal begynne å bygge seg opp, så er det nye konstellasjoner. Det var en gang i tida, så var jo disse utvandrere fra et større Skandinavia, og så etablerer de seg for maktfaktorer, men så begynner de med denne konkurransegreiene. Og så blir det ganske hardcore da, for det er jo krigere. Og så er det masse innovasjon og nyvinning. Og det her jeg kommer til, vi har jo snakket om jeger, vi har snakket om kriger som er indoeuropeerne, og det som vi får her da, som vi kunne kalt for germanere eller vikinger, vi kan ta oss i viking da, det er en innovasjon, en innovasjonskultur som er ganske sterk, og en råskap som er ganske voldsom, som gjør at veldig mange av de landene vi kjenner i dag ble etablert på den tiden. Altså navnene. Det frankiske riket strakte seg over hele Europa, så å si, eller i hvert fall Vesteuropa. Mm. Og da Karl den Store døde i år 814, så i år 843, da ble det som borgerkrig mellom sønnene, i 843 så var det tre gjenlevende sønnesønner som delte Frankrike mellom seg, i Vest-Frankrike som ble Frankrike, i Midt-Frankrike som ble Italia, for det gikk helt ned til Italia og helt opp til Belgia, og så Øst-Frankrike som ble Tyskland, og sånn ble de tre landene skapt faktisk. Kan man si da, selv om Italia kan man jo også si, men altså navnet Italia. Og den første italiske konge var jo etter år 476 da disse germanske folkegruppene kom ned dit. Så har du liksom en helt Europa som begynner å etablere disse kongedømmene, og disse aristokratiene som er etablert der, de er bevart helt opp til nåtiden, faktisk. Det er jo dette er blått blod. Og vet du hvor blått blod kommer fra? Nei. Det er goterne, som etter hvert ble til visigotere, og dro inn i Iberia, altså dagens Spania og Portugal, og
tok over der etter vandalene. Sveberne var der også, de var helt oppe i nordvestre hjørne i dagens Galicia. Men de tok over, og så gjorde det sånn som vikingene gjorde, og rusvikingene, normannerne, de gifta seg med lokale eliten, etablerte et nytt aristokrati med sine egne. Da. De hadde sine egne i starten, sine egne navn og sin egen språk. Etter cirka 100 år så gikk Aurik, altså Erik, over til å bli Pelayo, som var den første som startet med The Reconquest of Spain. Eirik, eller Erik da, kong Erik, visigoter, han hadde en lovkode, så Auriks lovkode, det var sånne germanske lovkoder fra Nord-Europa, som de hadde for seg selv, men mens de romerske lovene var for resten av befolkningen, de var på toppen av det der hierarkiet, ikke sant? Mm. Og hvis du skulle inn i aristokratiet i Spania på det tidspunktet der, så måtte du ha blått blod, sangria azul. Og det er når huden din er såpass lys at du ser de blå blodårene. Yes. Det er blått blod. Hmm. Og det er ganske betegnende, for det er det aristokratiet som ble etablert over hele Europa. Og i Sør-Europa så var det var jo flere andre steder, da, men altså lombarderne, de hadde jo kontroll på hele Nord-Italia og bystaten og sånn. Normannerne hadde kontroll i Sør-Italia og blandet seg litt med lombarder etter hvert. Også gotarne, etter hvert så kom de kom inn før lombarderne i Italia, men ble drevet ut av lombarderne. Og visigotarne var i Spania, og så var det Balkan. Men i Nord-Europa er det over det hele. Alt ble sammensatt og mer komplisert, og plutselig endte vi middelalderen. Hmm. Det er fascinerende. Jeg kunne hørt på det her i timesvis, ja. Ja, nå har jeg pratet mye. Jeg håper det ikke for mye, da. Men, da ble jeg bare sittende sånn ja. Og bare å nyte historiens gang her mens du snakket, så... Hvor skal vi fortsette? Hvor skal vi grave oss noe dypere i nå? Eller tenker du at nå har vi bygget oss gjennom den yngre jernalderen? Gjennom vikingtiden? Jeg har ikke snakket så mye om vikingtiden, trenger ikke det egentlig, fordi Nei. Det jeg peker på er mønsterne, ja. Som går igjen og igjen og igjen i løpet av denne tusenårsperioden. Det eneste avbrekket er en skikkelig diskontinuitet med en ordentlig, ordentlig krise hvor veldig mange mennesker dør. Og klimaet blir mye verre i en periode. Men det går over, og så kommer det noe nytt som består av det gamle. Det er bare at da kan man lese Eddan og se hvordan det er, og liksom, som historiker, da, som jeg nevnte i den første episoden, så se gjennom et sånt glass som ikke er klart, og se noen mosaikk du skal prøve å pusle sammen der, disse mytene. Men jeg vil gjerne avslutte med troll. For jeg nevnte at jeg holdt på å lage en ny YouTube-video på denne kanalen min av Viking Stories om troll og myten til troll, for vi snakket jo litt om høyde. For det er litt sånn interessant å tenke på disse høye menneskene for 2000 år siden i Nord-Europa som la et skikkelig spor etter seg. Det er jo interessant når vi snakker om de eldste kildene, så snakker de også om ganske mange kjemper, høye folk, som de kalte for jotner. Mm. Og jeg vet ikke om du er klar over det, men vi har en veldig god kilde på hvor Jotunheimen lå. Tror du Jotunheimen lå der eller lå nå, eller? Ja, du har sagt det til meg, så jeg vet jo egentlig svaret her. Ja, ok. Ja, det var ikke så spennende da. Nei, men kunne spilt med. Det er kanskje mange... som tror at Jotunheimen alltid har ligget der det ligger i dag, men det var han på han kunstneren, han som var så flink med ord på 1860-tallet, Vinje, Åsmund Vinje, som var fordriver for å plassere Jotunheimen der det ligger i dag på grunn av engelsk turisme. Turisme, ja. Folk som skal opp i fjellene. Hvilket årstall er det på en måte det her? 1860-tallet. Enormt med brittisk turisme som startet på 1860-tallet, og Sunnmørsfjellene var det veldig mange på 1870-1880-tallet som besteg fjell. Og, så turisme begynte så tidlig? Altså. Ja, men det var kjempeviktig det der. Det var, og da passet det veldig bra på, liksom, der er Jotunheimen.
putter det der, ikke sant? Men vi har en veldig god kilde I en Herleif-saga, heter den vel? Hvor vi vet at de bruker gamle germanske benevninger, navn. Så vi vet at denne kilden ganske gammel, og der står det ganske klart at Jotunheimen lå der det etter Finnmark I dag, der hvor isen aldri forsvinner. Mm. Og det 5 isbreer I Finnmark, så du får velge en av den. Men hvis man tar det som utgangspunkt, og så ser man på hele Pantheon, eller den norrøne mytologien, så forteller jo det en historie, som egentlig litt av denne historien jeg har fortalt genetisk nå, fra bronsealderens start, nei, fra steinalderen, til der vi nå ved slutten av vikingtida. Da disse overleveringene ble fortalt, fordi vi må jo regne med at dette blitt fordreid gjennom disse store krisene, og språket ble sånn endret. Og dette ting som Thor Heyerdahl trodde dette skjedde for 2000 år siden, men dette ting som skjedde I bronsealderen. Så har vi 2 store kriser, med masse død, enorme språkendringer helt sikkert, men også mytologien blir endret. Mm. Og derav dette her med myten om de ekstremt høye menneskene, og de som kom, æsene og vanene, kom jo utenifra østra, ikke sant? Akkurat sånn som vi ser med dette indoeuropeiske. Og de kan være de siste som kom, det kan være flere innvandringer, ikke sant? Men det de vi husker, fordi det var de siste som kom. De var høye, det vet vi jo, men de som var her var jo også høye. Mm. Gamle jakt- og jeger- og sankersamfunnet. Og jeg fortalte om at vi har bare 1 ord for disse gamle, og det sel. Men det kan jo være vi har noen navn, altså. At Loke, eller Embla, som... Bestla, moren til Odin, hun var visst nok Jotun. Vi kjenner mange, Skade for eksempel, og vi har masse navn på disse. Og historien har alltid vært fortalt fra æsene og vanenes perspektiv. Alle de kildene vi har, og det ganske mange, og nå snakker jeg også om det germanske området, for vi har jo Vodin og sånn, altså Wednesday, ikke sant, som vi har ukedagene fra. Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, det jo fra disse samme gudene. Og hvis vi godtar, sånn som mange vikinger, og overbevist om, at dette var mennesker I gang I tiden, som ble opphøyet til guder på et tidspunkt. Men så det da gjenfortalt og gjenfortalt, opphøyet og opphøyet, og så har det vært kriser som har endret på alt, og så plutselig blir det en skikkelig mytologi ut av det, ikke sant? Men det har alltid blitt fortalt fra det ene ståstedet, vi har aldri fortalt det fra Jotunheimen og sørover, og vi vet jo så mye om de historiene. Jeg selv har jo lest Snorre og sånn da jeg var ung, og husker I oppveksten det når Thor kommer til Utgard og besøker jotnene, og de kjempesmarte, og de lurer han til rundt, men han jo så sterk, men han litt sånn brus og holde på å drikke opp hele havet deres, for han tror at han skjønner ikke at drikkeflaska hans, eller hornet, koblet til havet, eller han løper omkapp med en som tanken, han kan aldri være raskere enn tanken, og han så sterk og skal løfte. Men ikke sant, han, uansett hva Thor gjør, så det ikke godt nok. For de smarte, de der oppe, og det fascinerende egentlig å lure på, hvem disse jottene? Da Balder døde og skulle begraves, så fikk de ikke ut skipet som han lå I, for det skulle brenne skipet på havet. Så det måtte komme en jotunkvinne og hjelpe til å dytte ut. Men først og fremst så denne norrøne mytologien full av eksempler på hvordan blandingen av 2 eller 3, da, hvis du har æser og vaner, har blandet seg etter at de kom til Skandinavia. Og så kan man si, ja, dette jo germansk mytologi også. Ja, men det derav den innvandringen, nei, utvandringen da, fra Skandinavia. Så derfor så har vi det I England og I dagens Tyskland også. Disse Volus på og disse gamle kildene der, Beowulf, ikke sant? Men poenget jo bare at det beskriver jo hvordan disse har blandet seg. Og nå vi inne på hypoteser, altså, men jeg snakket med Gro Steinsland om det her, og hun synes det kjempespennende, kombinert med den nye DNA-en, for DNA-teknologien viser jo det, at det var høye folk oppe I nord som blandet seg med disse som da ble til guder. Og at det var en formidabel motstand, det vet vi. For ellers hadde det blitt overkjørt, og disse verdifulle handelsvarene hadde blitt tatt over, for det skjedde ellers I Europa. Mm. Og grunnen til at det antageligvis ikke skjedde I Nord-Skandinavia,
det har att göra med hudfarge och pigmenter och D-vitamin och sol att göra. Och först när de blandar sig, och det är det som står I den ena källan att det var Ymirsland som var sör för Jotunheimen, alltså I dagens Troms kanske eller det var ett sånt blandningsområde där folk blandade sig. Så till med det står. Och det är akkurat som när jordbrukarna först kom för bronsåldern till Skandinavia, var först när de blandade sig och fick de två gener för lys hud att de var bäst möjligt tillpasset till att bo så långt norr. Men det att inte ha den lyse huden och ska vi si tillförseln av D-vitaminer och nödvändigheten runt det, alltså är det så prekärt? Ja. För att nu överleva över väldigt många, alltså på mått snackar vi I år, alltså år 10 år 100 generationer. Generationer. Ja. Ja, for det har jo med ernæring å gjøre. Det bare å gå inn og se på D-vitaminmangel, så ser man jo hva slags tilstander det og poenget, hvis det var litt skarp konkurranse, og det det når det litt vanskelig I utgangspunktet å overleve, for det dårlig klima, altså solen forsvinner jo, selv her langt ned I sør, så jo solen borte ofte. Mm. Altså, alt dør jo, så å si I november, ikke sant? Så går rundt og depper helt til våren kommer. Så du veldig, apropos tid, ikke sant? Det sirkulært eller binært, du må gjøre disse og disse tingene, du må ha et visst sett med regler, måtehold, dyder, for I det hele tatt greie å overleve. Dette visste de gamle, for de gamle hadde regjert og vokst og hatt det bra I tusenvis av år, altså fra over 10.000 år tilbake, har de greid å overleve opp I nord, og de må jo ha vært formidable, når vi ser en så stor grad av dem sitt DNA I moderne mennesker. For de skal egentlig dø ut. Mm. Men de gjør ikke det. En ting vi har glemt, ja. Det jo samene. Ja, men det passer jo fint inn akkurat nå. Ja. Fordi jeg var jo utrolig redd Wolfgang. Jeg stakk hånda inn I et vepsebol, trodde jeg, for noen uker siden. Ja. Jeg skrev en kronikk I Nordnorsk debatt om det samiske, men det var så mange som spurte om det. Og jeg synes det har vært litt trist, fordi det mange som prøver å liksom peke på samer og si det ikke urfolk, og ha-ha. Fordi nye DNA-studier viser at det var en del samiske menn som før det ble samer, så vandret de inn urfolk da, det var en urvandring kan vi kalle det da, fra Sibir inn til Østersjøområdet først. Etterkommerne deres dagens estlendere, finner, samer og kvener. Og disse her var da ikke indoeuropeere, men altså fra Nord-Russland? Et eget folk som har lenger, lenger nord da, hvis indoeuropeerne kom lenger sørfra, så var disse lenger nord da, hvis du ser Ural, fjellkjeden. Nord-Asia. Ja. Og det ganske langt øst også, men langs hele. Okay. Ja. Jeg har noe kart på Nord-Norsk debatt, hvis noen har lyst til å se det her, liksom kartene som viser hvor utbredt, og de hadde god kontakt frem og tilbake. Mm. De hadde det. Men de var ikke høye da, sånn som indoeuropeerne var. De var antageligvis ikke like krigerske heller. Og så det litt rart å tenke på hvordan greide disse mennene å komme inn der. Var de mange? Var det bare noen hundre, eller var det noen tusen? Var det nok ikke mer enn det, jeg kan ikke tenke meg det. Mm. Og så har de delt seg opp, og så har på en måte dialektene delt seg opp etter hvert, og så har det som ble samisk. Mest fordi oppe I nord har de holdt på nomadekulturen lengst, for det naturlig. Ikke sant? Det kan ikke ha jordbruk så langt nord for 2000 år siden. Og det derfor vi her, nå snakker vi om tidsperioden for 2000 år siden til 1000 år siden. Ikke sant? Det en tidsperiode på 1000 år. Og det først da vi ser, tror vi da, at samisk DNA etablerer seg oppe I nord for 2000 år siden. Men når jeg sier samisk DNA, så mener jeg da de mennene I DNA, ikke sant? Som kom fra Sibir. Og egentlig har de bare gjort det samme som hunnerne gjorde, som var de siste som kom fra øst. Ja, mongolerne gjorde også det da, for så vidt senere med Genghis Khan og sånt, akkurat samme klansystem. Men og samene kom, disse samiske mennene, men de gjorde det samme som indoeuropeerne. Så det har jo tydeligvis vært en sånn vei da, hvor flere og flere folk har reist, ikke sant? Mm. Og så vet vi nå fra noen forskning jeg har vært med på, at det noen som har reist østover også, og at det derfor du antageligvis finner lyshud av mennesker I Pakistan og indisk Kashmir, eller oppe I fjellene I indisk Himalaya, blant dette Kalash-folket.
som ser veldig skandinavisk ut. Fordi det har vært, de har vandret østover også. Men i stor grad har det vært fra øst og vestover. Og jeg tror at det på grunn av disse krisene at disse mennene har greid å komme inn, for det har vært befolkningsunderskudd. Og nye handelsvarer og nye handelsruter har antagelig vært behov for å ha. Og da kan man jo tenke seg at når jernet og sånn begynte å reise sørover, kanskje da var veldig fokus plutselig sørover, hvor det var rom for at noen kunne komme østfra helt i nord, da, mot Kola-halvøya på en måte. For det er det første tegnet vi ser til at det er kontakt med noe som har med disse samiske mennene. Men her kommer poenget mitt. Vi må ikke glemme kvinnene. Herregud, hva er dette fokuset på en patriarkisk låst tankesett? Dette her handler jo vel så mye om de damene som disse mennene, i hovedsak var det menn som kom, i hvert fall i starten, og så har det kanskje kommet noe, vi har en liten prosentandel av noe sibirsk kvinnelig DNA, men det er så lite at de har kanskje kommet etter hvert, da, etter hvert som de hadde handelskontakt øst og vest. Det er naturlig å tenke. Men for ca. 3000 år siden, da det var bronsealderkollaps, da det var krise og masse folk, det var alt mulig. Det er naturlig at det er det vi ser på DNA, og det er en god forklaringsmodell det, til at det har kommet til Østersjøområdet. Så har det sakte, men sikkert spredt seg oppover, men ikke langs østkysten av Østersjøen. For der har det hele tiden, viser DNA, inntil et visst punkt, vært enten indoeuropeisk eller jeger. Og sanker. Men så har det vært blanding med noen lokale kvinner, og det vi ser er at det er spesielt en U5-haplogruppe for kvinner som baskerne har mye av. Og det har vært sånn besynnelig i mange år da. Jeg husker for 10 år siden så drev vi og lurte på, hvorfor er det så mye baskisk hos samer? Hva er det som har skjedd der? Det er en ganske enkel forklaring. Det er Western Hunter Gatherers, som har vært kjempelenge oppe i Nord-Norge. Men antageligvis har de vært spredt utover Østersjøen også, fordi det er en ganske stor andel av de kvinnene i populasjonene i Estland og Finland også. Så det har vært en eller annen blanding jevnt der, og de har tatt språket selvfølgelig, som ble da til det samiske språket oppe i nord, og tatt en del av den kulturen som var, og så har de hatt noe fra gammelt av. Så det er variasjoner da. Ikke sant? Fra gammelt. Så kanskje vi kan finne noe i den skikkelig eldste samiske sjamankulturen eller noe sånt, som er fra gamle jeger- og sankersamfunnet. Det kan det være. Det er spennende. Akkurat nå er det ingen som vil forske på det samiske, så jeg vil jo oppfordre hvis det er noen på Sametinget som hører det her. Dette er jo bare positivt. Det beviser jo at samene er urfolk, og det beviser jo altså at det er kult å kunne se på kvinners historie, da. Ikke bare på menns historie, og se at den er faktisk det er noe vi kan si enda mer om. For de har vært enda lenger oppe i Skandinavia, og kanskje vi kan finne noen spennende spor tilbake til disse første. Men vi ser en forskjell da, og i høyde for eksempel. Så det er jo naturlig kanskje at disse indoeuropeerne som kom, når de fant seg lokale kvinner, at de fant seg litt av disse høye kvinnene, for det er det vi ser da. Mens disse western hunter-gatherers som var lavere, og det baskiske, at de kanskje fant seg disse samiske mennene som kom, at det er et eller annet der, men det stemmer jo ikke helt heller, for finner og estlender er jo høye, så... Hæ. Men hva er den offisielle historien fra samenes side som ufolk da? Var det eller som står i lærebøkene, for å si det sånn? Nei, ja, det er jo standardhistorien er jo jeg skal være forsiktig, jeg skal ikke si så mye om det. Jeg er ikke noen ekspert heller sånn sett, jeg kan om DNA. Og jeg skal heller ikke gå så mye inn på etnisitet heller, for det er ikke så relevant for min del. For jeg vil bare snakke om DNA og ikke kultur eller etnisitet på den måten. Men det er jo litt sånn... Høyesterett hadde vel en eller annen vurdering på det, tror jeg, eller i hvert fall i rettssystemene, om at urfolksstatus i Norge handler mye om at hvis du er en minoritet som har vært i et område over så og så lang tid, så er det definert som et urfolk. Og da er jo også disse samiske mennene definert som urfolk på grunn av det. Da. Men jeg tenker at vi kan like gjerne gå for den mer internasjonale definisjonen av urfolk, fordi samene er jo et urfolk når man ser på
alle de kvinnene som de hadde seg med. For det har jo vært mange, og det har vært tilsig av kvinner opp igjennom, helt garantert gjennom 2-3 tusen år, som har ført til at DNA er nok også mer rikere, tror jeg. Eller i hvert fall det er en mer diversifisert historie å fortelle der. Men er samene enige at det er menn som har innvandret fra Sibir til nordre, til Norden, til nordisk Skandinavia, ja, og formert seg med innfødte kvinner? Ja, ja. Eller at det er historien mer at de har kommet både menn og kvinner og vært litt på en måte et folk og kultur for seg selv isolert fra det som har vært i Norge? Eller nei, altså, jeg ser jo, og jeg har jo hørt på podcastserien på NRK nå om samenes historie, hvor de velger bare elegant å hoppe over hele spørsmålet og bare si at det var et folk, og plutselig begynte det på et samisk. Og det kan ha vært kulturell impuls fra øst på grunn av handel eller et eller annet sånt. Altså, de hopper litt sånn galant over det, for det er ikke relevant, for man kan ikke si så mye om vår forrige historie uansett, for det har vært så mange som har blandet seg, og vi skal ikke snakke om etnisitet for 2-3 tusen år siden. Og akkurat det jeg er enig i, det er veldig vanskelig å snakke om etnisitet for 2-3 tusen år siden, og spesielt siden man vet at det er veldig, veldig mange mennesker som har dødd ut, og slektslinjer som har dødd ut. Mm. Så det er utrolig vanskelig å si noe om hvordan verden var for 3000 år siden, når man ikke greier å ta, eller har noe særlig mulighet til å ta hensyn til alle de slektslinjer som døde ut også. Det skaper en skjevhet, da. Som gjør det vanskelig å estimere, for eksempel, hvor mange menn var det som kom fra Sibir. Mm. Så jeg ser det, og personlig så tror jeg nok at mange oppe i nord, som er, eller har samisk eller bryr seg om samisk kultur, eller i Norge generelt, da, har vært litt redd for disse nye DNA-undersøkelsene. Og det var derfor jeg skrev i Nordnorsk Debatt, for å se, dere kan bare slappe av. Det trenger ikke være sinne eller krakilsk, eller ha for mye følelser rundt dette her, fordi forskningen viser at det er urfolk, men på kvinners side, garantert. Og det er en veldig, veldig spennende historie å fortelle. Og jeg tror at da de første DNA-publikasjonene begynte å komme, sånn rundt 2010 var vel det helt første, men sånn 2014-2015, så begynte flere og flere å skjønne at, å herregud, de mennene er jo ikke, har ikke vært der mer enn 2 eller 3 tusen år i Finnmark. Og det betyr jo at alt som ble oppnådd med Finnmarksloven og alt det der fra 2005, og all den kompliserte nyere historien om det samiske blir satt i et nytt lys, men nei, slapp av. Fordi da tenker man bare på mennene. Det er en patriarkisk, låst tankegang som man ikke trenger å ha. Så er det jo dette her med da, hvor mye er vi i slekt? Herregud, når man ser på DNA, sånn som jeg har gjort i denne publikasjonen, så er den siste grafen viser jo hvor mye indoeuropeisk, hvor mye jeger, og ikke bare sanker, eller menn, og ikke bare kvinner, da, hvis jeg skal dele opp litt sånn. Blant samer? Ja, mm. Det er masse. Så jeg nevnte for deg, når man tar slektstre bakover, 2 foreldre, 4 besteforeldre, 8-16-32 og videre bakover, så har du jo 1 milliard for 1000 år siden, ganske mange flere for 2000 og 3000 år siden, og så mange mennesker var det ikke på jorden. Og vi har blandet oss kjempe mye, og det er jo min mantra, å fortelle at vi kan bare slappe av å snakke om dette her som voksne folk, med nok kunnskap. Men er det farlige her for samens en del med genforskningen, at det viser en andel av, for eksempel, hvis jeg var same, så kan det vise at på en gentest at jeg har 40% indoeuropeisk bakgrunn, 30% jeger fra vest, og så har jeg kanskje bare 20% fra Øst-Sibir. Som er samisk, ja. Samiske menn. Ja, som er samiske menn som har innvandret. Det vil jo være veldig problematisk. Ja, eller nærmere null. Altså, ja. Det er jo, jeg har jo lest en del studier hvor det står at disse sibirske mennene i det moderne samiske DNA er nede på 3-6%. Ja. Det er ganske lite, altså. Så ja. Genetisk er det ikke. Men nå må vi tenke, det er forskjell på etnisitet og kultur og språk og gener. Så nå snakker vi kun genetisk, ikke sant? Mm. Så det er viktig å gjøre den avgrensningen. Men har det så mye å si, kan man jo spørre. Og jeg tror det har litt å si på det at hvis vi ser at vi er mer i slekt enn vi trodde, så er det en positiv ting. Så slipper man å ha så steile fronter mot hverandre. Men hvis du hadde vokst opp og tenkt at liksom, du er en del av et unikt urfolk som har bodd her før lenge andre, og har en identitet som på en måte ikke samsvarer med
med väldigt många andra också mm. och så en offer mentalitet kanske också från nyare historia som är mer rätta ja, altså, men som, det kan ju vara en sån kulturell livslögn hvis man på något sätt får såna data liksom slängt i sig bara här bara är det så lite av på något det som i förhåll till om det samsvarar med ska vi säga si, kulturens sitt syn på sig själv då. Ja men nu gör du en jättefel. En grov feil. Nå kan du putte på en nazistuniform en gang. Du blander jo gener med, hva du sa, identitet og kultur. Er det ikke lov det? Nei, vi bør egentlig ikke gjøre det her, for det er så separat det her. For det er jo helt klart at veldig mange av disse kvinnene som kommer fra det gamle jeger- og sankersamfunnet har jo omfavnet det samiske og samisk kultur i årtusener. Eller 2000 år, eller mer. Og betyr det at de ikke var samer allikevel? Da? At de omfattet... Altså, hva er kultur, hva er identitet, hva er tilhørighet, hva er språk? Så det er jo en antropologisk debatt. Mm. Jeg har ikke lyst til å bli kansellert på YouTube, eller... Nei, altså, det blir for tidlig å bli kansellert nå her, Sulle. Altså. Jeg tenkte jeg skulle dra deg med i kansellerings-dragsuget. Nei, men jeg synes det er fint at det er viktig å ha diskusjonen, og det er viktig å skille. For jeg skjønner at spørsmålet kommer. Det er sikkert mange som tenker det, ikke sant? Og er det en livsløgn og sånn? Nei, det blir helt feil. For da gir du det genetiske en alt for stor plass. Mhm. Du kan bruke det til å forstå historien, forstå sammenhenger og se ting over større perspektiv. Du kan bruke det til å skjønne hva du har i deg, som gjør at du er mer latent. Du har latent dragning mot konformitet og konfrontasjonssvakhet og tillit. Du er naiv. Frivillig naiv heller enn å være ikke naiv. Og hvorfor er vi det? Jo, det er jo fordi vi har vokst opp og bodd og har gener i Sverige og Norge spesielt i så mange årtusener. Mm. Og det kommer jo av en helt nødvendighet for mange, mange årtusener som virker på en helt annen måte nå. Sånn kan man bruke gener og DNA til å forstå. Men å dra det og så begynne å dra det inn på noe identitet og sånne ting det der tror jeg man skal stoppe med en gang Men jeg tenkte på sånn med å slå politisk mynt på sånne ting har vi kanskje sett litt i USA og sånt jeg vet ikke om det har liksom vært noe av det i Norge eller Australia eller den type ting men ja. I USA har det jo vært en del sånne som har påberopt seg liksom å være Elizabeth Warren husker jeg ja, sånn Native Americans og så har de liksom faktisk også slengt seg på og tatt en gentest og så har det vist seg at på en måte det er ingen spor liksom etter og det er jo ikke så langt tilbake i tid heller som på en måte er litt sånn det er jo Vet du hva, Wolfgang? Dette er litt deilig for meg, fordi jeg jobber bare med eldre historie. Så jeg slipper å bry meg om hva som skjedde i Norge, eller hvem som har vært fra 200, 300, 400 og 700 år tilbake. Mm. Og det er veldig, veldig deilig, så slipper jeg å bry meg om sånne debatter. Mm. For det er kjempekomplisert. Ja. Det er det, altså. Man tenker på mange millioner av mennesker som har dødd i Amerika på grunn av bakterier. Det er helt vilt mange, ikke sant? Mm. Og det er kanskje den verste mannedøden i historien, ikke sant? Eller menneskedøden. Så det må ha vært helt forferdelig. Da Lewis & Clark dro gjennom USA og kom etter hvert mot Oregon, så møtte de på en indianerkvinne som hadde brandkopperarr i ansiktet. Da. Og det var veldig rart, da, for det hadde aldri vært hvite mennesker der, ikke sant? Men kopper, epidemien hadde spredt seg før dem da, med spanjolene som kom fra, fra Latin eller Sør-Amerika og nordover. Så de har jo da, før disse første hvite menneskene kom til nordvest USA, så har det da vært en sykdomsepidemi av dimensjoner og tatt livet av enormt mange. De har vært gjennom en Ragnarok selv, ikke sant? Eller, ja, tenkte jeg. Vet du hva jeg tenker på akkurat nå? Nei. Nå har jeg en veldig fin overgang her. Ok. For vi skal jo vi har jo avtatt at når vi runder denne episoden her nå, så skal vi stikke og spise litt. Ja. Så hva passer vel bedre da med noe som jo da jeg har lest på det kredible nettstedet ABC Nyheter, mener jeg det var, at pizza er jo da en vikingens oppfinnelse. Så det passer veldig bra etter episoden her. Står det? Jeg husker ikke hvor jeg leste det. Det var i hvert fall et sånt kvalitetsmedium som sa at pizzaen,
den må jo være fra vikingen, så har vi lært om liksom, sydeuropæren, liksom. En sånn, sånn ja. Ja, lefse med ja. Middagsrester på. Interessant, ja. Litt sånn som den hva gir du den teorien? Ja, det litt sånn som den SAS-reklamen som slo så gigantisk feil for 2 år siden. Ja, fy faen, den ja, men feil, Gillette hadde jo det samme, de prøvde å gjøre det på en sånn der dra mannepoeng med at de skulle oppdra menn til å være en utrolig myk versjon av seg selv, sånne pilatesutøvere. Og så, sorry, det var ikke mynta på deg, altså, unnskyld. Men og den backlash de har slett opplevd, det var helt vanvittig, det var jo egentlig litt underholdende, men SAS prøvde på det samme å si at ingenting svensk eller skandinavisk er opprinnelig svensk eller skandinavisk. Og det er helt forferdelig, da, for det er en historieløshet som, som ikke ligner grisen, men greit nok. Det er et narrativ man ønsker å servere, og de narrativene skal jo få lov til å leve, hvis de har livets rett. Det er livets rett. Så, men da, du svarte ikke på spørsmålet, er pizzaen en norsk oppfinnelse? Jeg vil bare si at altså den der tjukke bunnen, den tjukke bunnen, ja. Med, og den er helt feil måten, så når italienere kommer til Norge, så er det, pizza liksom? Mm. Ser det som det er liksom, noe lapskaus oppå, den er nok norsk, ja. Ja, ja den, er, den kommer fra et eller annet, hvor vi bare, vi gjør det på vår måte, vi. Ja. Ja. Men jeg tror på 1400-tallet så var det et skip fra Italia, fra Venezia, som skulle til Nederland, som kom ut i en storm. De var i stormen i cirka 2 måneder. Og kom i land på Røst i Nord-Norge. Mm. Så, altså helt på sydspissen av Lofoten heter det Å, og så er det en øy som ligger lenger sør for Å som heter Røst. Og der kom de i år 1432 eller noe sånt, og var bare 14 som kom i land, og 12 møtte lokalbefolkningen som hentet dem fra den, det var en bitteliten sånn øy hvor sauer var på, og så ble det hentet opp til Røst. Og så var det en hel vinter på Røst, og så har de skrevet om det. Pietro Cherinis historie fra Røst, hvor det var en hel vinter, og kvinnene, at det, apropos tillitssamfunn, det er jo helt fantastisk å lese om, kvinnene, altså den nordnorske gjestfriheten eksisterte på 1400-tallet, ingen tvil om det. De fikk alt, og de fikk så omsorg, og de ble tatt så godt vare på, og de delte sine hus med disse italienerne, jeg tror det var 10 som hadde overlevd eller noe sånt, og de var der en vinter. Sjefen for disse, Pietro Cherini, skrev ned historie, men også mannskapet skrev ned sin beretning, og begge beretninger interessante. De forteller om en bastukultur som var ganske interessant, hvor kvinner og menn satt sammen nakne, og det var disse italienerne veldig overrasket over. Men de var veldig, veldig fromme og kristne, så de sa at dette var som et paradis sammenlignet med Italia. For her var det ikke snakk om at noen skulle gjøre noe ulovlig eller umoralsk. Alle levde som engler i det, på Helgelandskysten, the holy land of the north. Og ikke bare det, men mennene var ute på fiske hele dagen lang, og om natten, eller om kvelden når de skulle legge seg, så lå alle på samme stue, da. Og alle la seg nakne. Og det gjorde italienere, de bare ble med på det, da. Så de hadde ikke natteklær eller noe sånt, sier egentlig. Men så varmt det, da. Ja, men de hadde dyneskikker og sånne ting, for de hadde dun, ikke sant, og fjær. Så de sov godt, men poenget er at så drar mennene ut tidlig om morgenen og ut og fisker borte hele dagen, mens kvinnene våkner da nakne i senga, og der er italienerne, og jeg kjenner mange italienere, jeg altså, men... Så de ser jo ikke, de er ikke stygge de. Nei, men de sa, og de var så vakre, vakre og flotte, og selvfølgelig var jo nordlendinger vakre og flotte, på 1400-tallet også. Men det er en fantastisk flott historie som forteller mye om den nordnorske kulturen også, og gjestfriheten som de opplevde hele kysten nedover når de kom ned til Nidaros. Og så tok de den der handelsruten over til Sverige og ned den veien til og møtte en italiensk adelsmann i Sverige etter hvert, som hjalp dem videre. Men det er en fantastisk flott historie, ikke så lang heller, som kan lånes på biblioteket. Og der snakker man om delingskultur, ja. Og hva man gjør for å overleve så langt nord. Og den graden av tillit som han viste de italienerne, var sjokkerende for dem, der de kom fra. Og det synes jeg er veldig, veldig interessant med alt vi har snakket om frem til nå. Ja, det var veldig... Du har ikke dukket opp noen italienske unger langs Røst eller Lofoten, da? Det er ikke noe...
det ble ikke noe, du, det er så blandet i Lofoten. Altså, nå snakker jeg med, og med selv jeg som har fiskefamilie som har reist nordpå i alle år så langt bak vi kan huske. Kanskje jeg har noen slektinger nordpå jeg også, altså, men det er Lofoten er veldig blandet. Det har med handel overalt, hvor vi ser handelsvarer og handel, så har det vært mer blanding av folk. Mm. Sånn er det bare. Ja. Ja, men det er et godt tidspunkt å kanskje runde episoden her. Det ble en god 1,5 time det her. Det ble ja, så langt det måtte bli. Du verden, altså. Det er, ja. Ja, men det er fint det. Ja. Så nå er vi kommet et stykke på denne podcast-serien. Det vil jeg si. Jeg må si tusen takk så langt. Ja, ja, takk. For takk selv. Fantastisk formidling og mye spennende ny kunnskap blandet med hypoteser. Ja, det er så lenge vi kan skille litt på disse hypotesene og forskning så eller forskningsresultater ja. så er det bra ja. Gud, men da går vi for oss litt norsk pizza vi da, og så er vi på nye hen straks her.